Vi søkte om penger fordi vi har en klubb med økende antall barn som ønsker å delta på aktiviteter. Men også det at vi ønsker å favne mange. Vi ønsker både de som har lyst til å drive med idrett, de som er nysgjerrige på idrett, men også de som kunne tenke seg å ha et sted å henge. Vi ønsker at det skal være likhet for alle, at vi skal favne stort og få et hyggelig miljø i dalen vår. Så vi har jo ungdommer i dalen som alle andre steder, som er i sårbare perioder og begynner å søke ut, og som har begynt å henge steder som ikke har vært så bra. Og da har vi valgt å åpne hele klubben vår, sånn at de kan komme her og være et sted som er positivt. Og det vi er veldig opptatt av er at vi skal unngå utenforskap. Alle skal føle seg inkludert her i dalen, så innenforskap er noe vi jobber for. Jeg tror det er lurt å ikke bare tenke det enkelte lag eller bare se en idrett, men man også tenker litt bredere der også igjen i forhold til å tenke hva er bra for samfunnet, hva er bra for barna våre, hva er bra for folkehelsen deres. Vi har fått støtte fra Sparebankstiftelsen DNB flere ganger, og det vi ser, som vi tror treffer, det er rett og slett at vi ønsker å favne bredt. Vi ønsker å nå ut til alle barn, både de som er glad i idrett, de som ikke har prøvd idrett, og de som kanskje bare har lyst til å ha et sted å henge. Nøkkelen tror jeg ligger i at vi har tilbud hvor alle har en mulighet til å være med. Så oppsummert, de prosjektene vi har fått støtte til, de har én ting til felles, og det er at vi skal like muligheter for alle og unngå utenforskap.